Ok, fortsatt to bars. Klare? Ja. Ok. Alright, nå skal vi putte deg på trikkehallen på Kjelsås. Nå skal vi skyte video til første singen fra skiva, Love With Fear. Nå skal jeg ta dere med på en tur på hvem som er her, og hva vi gjør. Her er loungen. Den er loungen. Her har vi Fanny. Hun har en sånn kjempefin blogg hvor hun blogger om meg, truser, smykker, kaffe og hva hun gjør i hverdagen. Her er Bjørn Magnus, bassist. Hallo, søt. Jostein Trommis. Det er Kristian, den lille... Han er Lube. Nå tar dere med ro. Chris. Her har vi Per. Nei. Her har vi Vilde. Ja. Superstjerna. Hei. Det er pretty much it. Nå kan vi gå inn i... Du mangler en ting. Kan vi gå inn i hallen? Hva da? Mangler du? Bortenneskor, ja. Nå er vi... Her er location. Her har vi vår... ...hovedresepsjøren, Håkon. Se her til kamera. Hei, Håkon. Hallo. Og her skal det skje magi. I hvert fall de siste timene. Hallo! Kjenner han? Er på vei? Det er lillebror min. Ikke sånn. Sånn krem gidder jeg ikke. Du vil at hunden din skal være fantastisk. Jeg skal bare, ja, men jeg skal ikke ha noe merke på ting. Faen, ass. Oi, du, se hva du gjør nå. Jeg trenger ikke sånn. Hallo! Nei, jeg vil ikke ha sånn klin. Nei, jeg vil ikke se ut sånn. Nei. Faen, ta dette her, ass. Må lide for skjønnheten. Sille, ta så... Bare ta litt! Ja, men de andre tapper greit, da! Vær litt med oss, Anna. Jeg skal ikke ha foundation. Jo, du må! Nei, jeg vil gjerne ha foundation. Jeg skal kjøre trikk etterpå. Å, herregud, Fili. Se, du bare forsvinner. Det er fantastisk. Du må begynne å bruke sånn daglig, du, nå, Fili. Ja, pen. Jeg må ta på leppene. Når halve trynet mitt er dekket med skjegg... Bare litt. Jeg er stygg i utgangspunktet, jeg tror ikke... Ja. Jeg vil være han kjærlig fyr. Og så kan... Jeg holder trimmet av dekket med skjeng, det syns så jævlig godt at jeg har foundation. Hva får du i håret mitt da? Hvor er lua av brillene dine? Kjapp av, det her blir kjempefett da. Der! Philip! Det er ikke gøtt for meg. Ja, men det er greit at vi står her da. Det er lenge før det festen. Men da ser du den der, at de lyser plutselig bare i den. Ja, ja. Og så kommer lyset på, og da står alle dere plutselig. Ja, fett! Jævlig kult, kult. Jeg vet ikke helt hva jeg skal med denne her. Dette er en trommestikke. Trommestikken til Hagbart Finnsnes. Jazzmusikeren fra Finnskogen. Denne trommestikken brukte han når han spilte med Jan Finnsnes Kvartett i 1973. Denne trommestikken har en ganske morsom historie. Du skjønner nemlig, i det Finnsnes skulle treffe sin ball, så spratt den av. Og plass Jens Flekkanes, bassisten i ansiktet. Bassisten Jens Flekkanes spilte jo vanligvis i Gudmund Herleifssons Kvartett. Men det gikk dessverre ikke. Den kjerrelatteren vi hører i bakgrunnen er en autentisk opptak.
av Basse Kustosson, bassisten i det svenske dansebandet Nøkkerosen, som skrek som når han klarte å tenne på bassen sin midt under en sang. Dette en ting som har gått hardt inn på det svenske dansebandmiljøet, men vikingerne kom og reddet dagen en oktoberdag i 1983 med sangen Dina gulbruna ögon har jeg forelsket meg i. Dette Bjørn Magnus Midthaug som ga dere en liten kuriositet om denne trommestikken og norsk og svensk jazz- og dansebandhistorie. Yes. Skal vi starte en ny... Ja, det her helt vildt. Ok, nå det close-up takes, vi en time igjen. Det blir fett. Tenk å filme sekvensen at jeg ringer mamma.